Er det noen her som kan fortelle meg hva respekt er? Respekt er å la alle være seg selv. At alle har like mye verdi. Ja. Mm-hmm. Ja. Og hva er vennskap? At man støtter hverandre og hjelper hverandre når man har det dårlig. Mm-hmm. Eller vondt. Mm. Ja. Hva vil det si å være en god venn? En god venn er en person som støtter deg, og en person du kan si alt til. En du kan fortelle alt til uten at du skal være redd for at hun sprer det. Mm. Ella. Ella. Alle her er jo like gode venner. Ja. For eksempel, hvis du ser en som ikke har noen å være med, så kan du spørre om den har lyst til å være med og gjøre noe. Det er viktig å stå opp for hverandre. Mm, alle er jo venner, liksom, og alle støtter hverandre. Det viktigste er å ha en bestevenn. Mm.